Hva heter han? Vil dere at Alexander skal døpes til Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn, og oppdras til et liv i den kristne forsakelse og tro? Gud bevar din utgang og din inngang fra nå og til evig tid. Jeg tegner deg med det hellige korsets tegn, til et vitnesbyrd hvor du skal tilhøre den korsfestede og oppstandende Jesus Kristus og tro på ham. Alexander, etter å være Jesu Kristi ord befaling, døper jeg deg til Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Amen. Den allmektige Gud har gitt deg sin hellige ånd, gjort deg til sitt barn og tatt deg inn i sin troende menighet. Han styrker deg med sin nåde til evig liv. Fred være med deg, Alexander. Og så må vi også nesten vise fram Alexander og menigheten. Dette er Alexander, som er døpt i Kristi kirke og i vår menighet. Vi må huske å ta godt imot ham. Og så har vi også tent lyset, dåpslyset. Jesus sier at jeg er verdens lys. Den som følger meg skal ikke vandre i mørket, men ha livets lys. Du tar deg sitt i lyset stedet. Og vær så god sitt. Kjære menighet, gjennom dåpen setter Gud oss inn i sin verdenslige kirke og gir oss del i